Før neste kategori så vi så heldige med oss superartisten Jon Niklas Rønning. Ta godt imot ham! Jeg synes litt synd på bakere I dag, for jeg har en sønn, og jeg har fått æren av å arrangere da barnebursdag for han. Det ikke så lett. I gamle dager var det mye lettere å arrangere barnebursdag. Da var det bare å ringe en baker og bestille noen kaker, og så bestilte man det, og så ble det servert, og så spiste alle alt. Det ikke så lett I disse dager. For nå kommer det foreldre med lister, det barn med litt spesielle behov. Det veldig mye som skal tas hensyn til, så jeg synes litt synd. På bakerne I dag. Derfor så har jeg laget en moderne versjon av Det bor en baker I Østeraker, som tilpasset litt mer moderne forhold. Det bor en baker I Østre Aker. Han baker kringler og julekaker, men fra han startet I 79 har hundretusener fått allergi. En barnebursdag ganske ille. Når mamma ringer for å bestille, har hun en liste med strenge krav på hva de ikke kan ha noe av. Og slike lister kan fort bli lange. Det to laktoseintolerante, og de kan ikke ha melk og smør. Det må han unngå hva enn han gjør. Og Hedda tåler visst ikke gluten, så alle kaker må bakes uten. Nei, vanlig mel ikke aktuelt, hun tåler kun økologisk spelt. Og mor til Oda får skikkelig nøya, hvis ikke melk byttes ut med soja. Og husk at egg et stort problem, for lille Lukas får lett eksem. Han baker kaker med nye vrier, og unngår all form for allergier. Og han stolt og tilfreds med det, men plutselig får han en ny beskjed. Igjen har moren fått kalde føtter, det visst tre som kan dø av nøtter. Så han må droppe sin store plan, for det nøtter I marsipan. Han gir seg aldri, han står og svetter. Han baker dager, han baker netter. Han bruker all energi han har. Den siste kaka nesten klar. Da ringer moren og sier forresten, vi har valgt sushi til bursdagsfesten. Vi fant ut at det var like greit, for kaker gjør deg jo bare feit. Det bor en baker I Østre Aker, men han sluttet å bake kaker, for han ble offer for tidens krav. Nå går han på Østre Aker Nav. Jon Niklas Rønning, takk skal du ha.